Nå skal vi opp på Spikertind, dagens 4. topp. Har gått Hesthausen, Rismålstind og Kvannetind bak her. Så nå er det Spikertind sin tur. Se hvor nydelig det er i dag da. Det er helt ellevilt. Shit, ass. Finnes det noe bedre plass å være enn Bø på dager som dette? I don't think so. Ingen folk i fjellet heller. Det er helt sinnssykt. Jeg har ikke møtt ett menneske. Eventyr.